¿Cómo figura? Se oye, se lo voy a instalar. Vi bare... Jeg ser folk oppe på fjelltoppen der. 240. Hva ser du? 240. 240? Jeg ser den ikke. Nei, han er bak den busken. Jeg så bare skyggen på han. Å ja, det står jo en UAS der oppe. Så jeg stiller meg her, så kan jeg faktisk se han. Folk, folk, folk! Nordvest, to stykk, vi er der. Are you kidding me? Are you motherfucking kidding me? Se på høyet mitt.